Dere, endelig tilbake til øya Møn. Se her. Så det her har vi gledet oss veldig lenge til. Det blir jo min tur nummer 29, tror jeg vi har regnet ut. Og du er her for andre gang allerede. Men nå kommer det bare enda mer trafikk. Påska er i gang, og det kommer mye folk inn på øya her nå. Så nå kommer det køer her. Så jeg tenker at vi hiver oss i bilen, kommer oss ut til områdene, rett i vadrene og rett ned i vannet. Vi må det. Ja, nå kommer trafikken. Så kom igjen, kom igjen, kom igjen. Hei dere, da er vi tilbake på Møn. Det er 1 time igjen til det blir mørkt. Jeg skal filme nå i 1 time, og så er vi ferdig. Neida. Jeg har kommet til Møn i dag, og måtte bare hive på utstyret og komme ut og få prøvd. Dere vet hvordan det er med de fiskenervene, og bare få kastet litt og komme i gang. Nå burde jeg egentlig se inn i kamera, men jeg følger med hele tiden, fordi i forholdene som er nå, så er det bare pang, og så er det fisk innpå her, og hopper igjen, eller så ser du noe vak. Nei, det er en nydelig kveld på Møn, og jeg gleder meg til de kommende dagene. Jeg har med samboer og unger på den turen her, og vi skal fiske og bare ta det helt rolig, og nyte hva Møn har å by på. Kanskje vi er heldige å få noe ørret også. Nei, og kommer kvelden fort på Møn her. Det er selvfølgelig, det er jo nå og inn i mørket man burde legge inn jernet. Men Møn ønsker velkommen på en veldig bra måte, med sol i dag, varme, nydelige forhold, som for øvrig ikke er sånn i morgen, for han melder det 16 sekunder etter, bare rett inn her. Men uansett, det er deilig å være tilbake på Møn og komme ned til en sånn kveld som det her. Her kommer den. Jeg har ikke med hoven, jeg har glemt hoven, men det var ikke store ørreten det her. Den var fin. Men se nå, tar vi den bare rolig sånn. Se på den. De er fine her nede. Så nei, det var ikke store fisken, men veldig god hold og sprek. Ja, det er det. Og det er rundt den, og ja, jeg pleier å konsentrere meg om. Det er som jeg nevner, jeg kaster jo hele veien, jeg kan kaste inn mot land igjen, men det er stort sett det området ut der jeg pleier å få de her. Nå kommer det noen dønninger. Et kast til.
Da må jeg ta den nå, da. Åh, det varierer, men alt fra 100 til 250 eller noe. Da skrur vi av kameraet litt nå, men jeg kommer ikke til å flytte meg. Det er så fine forhold. Trine går inn og varmer seg, og så går kameraet på hvis det smeller på noe. Gå rolig inn da, så ikke du bader. Du er godt i gang, Ada? Ja. Det kommer Adrian. Dere skal til middag? Nydelig! Heldig dere er. Så skal Trine og jeg skal oppover der og prøve litt. Og så får dere kose dere her. Helt nytt område. Det er jo fader at jeg glemte mikrofonen. Jeg er litt redd for at det blir dårlig lyd for dere, for det er ganske bra trøkk i vinden her nå. Men sånn er det. Trine er langt nede der, så jeg skal gå ut og prøve litt her oppe nå. Så skal jeg gjøre noe ikke jeg pleier. Det er med kamera på brøstet. Jeg filmer jo ikke, normalt så filmer jeg ikke på den måten. Men i dag tenkte jeg å gjøre det, ettersom jeg har glemt både mikrofon og kamerastativ og ja. Nei, jeg likte meg oppover her, har aldri vært i det området her før. Og på Møen i dag så var det jo 16 sekundmeter fra øst. De av dere som vet hva det betyr, så er det ufiskbart på øya. Du finner jo sikkert områder, men jeg prioriterer heller da å utforske og bruke den tida jeg har til kommende turer. Og jeg vet at jeg får forhold de neste dagene på Møn. I hvert fall 2 av 4 dager melder det greit. Og det med forhold, det er jo en del av gamet. Vi styrer ikke det der. Man må tilpasse seg de forholdene man får, og få vekk det fokuset på du må fange da. Må nyte at du er på ferie og på tur. Og jeg har sagt det her mange ganger, ja, når du roer deg ned og tenker litt mindre over det, det er da du begynner å fange. Du må liksom nyte den totale, ja, uten å gå inn på den regla igjen, for vi har pratet mye om det før. Men den der totale opplevelsen, alt det her handler om. Nå har jeg plottet meg inn, merker jeg det i magen her. Nei, det er ikke bønnene fra morgenen. Det er, merker at det her tar jeg en ørret nå. Fikk jeg ordentlig trua. Så jeg hiver kamera på brøstet og går ut. Så skal vi ta igjen.
måkene driver og stuper utenfor her, og jeg har vært borti flere fisk og fått et par små. Ganske harde de nøkka jeg har hatt, og det er typisk de mindre ørretene. Her var jeg borti den. Der sitter den. Ai, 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 ai. Den er ikke stor. Den var liten. Jeg har vært borti flere fisker. Men merker at det er de små, denne litt harde napp. Typisk de mindre ørretene. Skal vi se. Nå sitter vaskebjørnen fint, rolig. Der. Hei ho! Så, men det er litt fisk hele veien her. I tillegg så har det vært flere måker litt utpå her og stupt ned. Så det er litt liv. Det er ikke bare mikrofonen jeg glemte ned på Møn, jeg glemte fluene også. Så jeg har kun den ene flua her nå. Det er en vaskebjørn i en 6-er. Heldigvis så binder jeg de. Jeg er ganske nøye på bindinga, så at de er ganske holdbare. De tåler mye fisk. Skal vi se, ikke noe følger. Nei da, så de tåler mye, men du vet jo aldri, er du borte i stein eller det er noe drit. Så ja, måkene her ute har vært veldig aktive. De stuper ned hele veien. Og så, ja, som sagt, vært borti mye fisk, men ikke noe stort foreløpig. Det er deilig å gå sånn her og fiske og ikke ha med noe kamerastativ. Så det er jo en ny måte for meg å filme på det her. Det er ikke noe jeg kommer til å gjøre mye, men det er jo litt gøy at dere blir med ut i vannet. Og så kan jeg prate litt om mine tankeganger. Bable litt. Jakten på de der, ja, nå er det ikke julegris da, det er lenge til, men nå er vi jo påske. Så da er det påskegrisen da. Trine er jo langt ned her. Og hun har ikke vært borti noe der, så det virker som det er oppover her har vært mest liv. Det har vært mye fisk, men det har bare vært sånne lille hele veien. Med pang så snur det, vet du. Det er det som er så kult. Så drar vi på påskegrisen som vi er på jakt etter. Selv om det er på Møn vi skal ta den, men hadde ikke gjort noe å ta den her nå. Helt nytt område som jeg aldri har vært før. Og ja, å si at jeg synes plassen var dritfin. Her er en liten en. Marka, den tok langt ut. Du satt fint. Ja, jeg har blitt en småfiskkonge nå. Sover godt. Klokka er 6. Skulle egentlig vært mye tidligere oppe, men på grunn av gårsdagens forhold skal jeg vise dere. Nå ligger jo klippene bak her, det trøkte på med veldig kraftig vind, så nå ligger krittet da
Ligger jo selvfølgelig mye der på andre siden. Så ser dere krittet følger hele veien her. Litt bedre bort mot Robbie Lille. Så der er muligheter. Dere ser her. Vadeskoene er på. Så nei da, det blir en fin dag. Det er meldt knallfine forhold, og det som gjelder nå er å finne områder med litt mindre farget vann. Og så får vi bare håpe at det vasker seg ut ganske fort. Så, men jeg har alltid trua. Så det gjelder å finne de områdene, da. Sånn som i går, når det bare trykte på, det var opp mot 16 sekundmeter rett på. Da blir det helt ødelagt, ufiskbart. Så vi rømte øya. Tok en 1,5 time i bil oppover og fant noen fiskeområder. Da er vi på vei ut. Råfuglene på jordet her er våkne. Nordavind for fullt. Så 10 minutter til. Får vi tid til å våkne litt. Og så skal vi ut på et rev. Det blir veldig spennende. Ja, det her blir bra. Synes du det er veldig gøy? Har du trua? Ja. Jeg må alltid ha trua. Ja. Dreia fra mye østavind til nord. Så det blir spennende nå. Så skal det dreie helt om til vest i kveld. Det betyr at i morgen så er det muligheter for å fiske ned for klippene. Og så må vi hjem. Typisk. Nei, jeg har litt trua nå. Du har alltid trua. Jeg har alltid trua. Nei, men forholdet endelig etter de dagene med mye vind. Og nå begynner det i hvert fall å bedre seg her. Så sola er borte i dag, men det gråværet her kan bli fint, det. Ja, visst. Jeg har trua på det. Nå tok jeg feil også. Sånn går det. Du må vise nu. Ja, tankene er på ørreten. Ja. Har du også begynt å få sånne røkninger da? Jeg tror du trenger litt sjokolade. Oi, ja takk. Nå vet du. Se på de forholdene da. Ja, det ser kjempebra ut. Åh, det her blir bra. Ta det her ned du da. Det her. Nydelige forhold utpå. Litt lett farget vann. Skal vi gå fort ned. Glemmer vel linekorv og alt. Ja, vi må bort og se. Oi, se her da. Her var det fint. Lett farget vann. Ser du det, hele veien? Her var det altså fint. Her var det veldig fint nå, så jeg fikk litt trua. I en ørret skal vi klare å lure her. Det var det. Ja, vi klarer det. Ja, skal vi komme oss av gårde? Ja, vi gjør det. Nå det var lite vind her nå. Det blir bra det her. Hello. Jeg måtte bytte jakke. Jeg klarte å tryne. Jeg følte jeg nettopp var hendig nå. Har du vært borti nå? Ja, Oi, men det var bare sånn det er bra. lugg. Men jeg vet ikke. Det er jo norske saltposter her. Ja. Det har ikke vært sånn poster etterpå. Ja, da kan det ha vært en som var forbi her da. Veldig fin farge i vann og fine forhold og... Ja. Et lite lugg. Det er jo litt mørkere bånd bortover kanten her og den veien. Men sånne sandområder som det her med mørke flekker er ikke så dumt å gå innom. Så vi må prøve. Men nei, jeg hiver meg i vann igjen, ut til Trine. Og så skal vi teppebanke bortover her, finne ørreten. Og håpe det blir noe liv og røre på kamera her. Nå. Lurer på hvor mange ganger jeg har sagt det, Ida. Nå biter det.
Akkurat nå så fisker jeg med en vaskebjørn. En 6er. Normalt nedenfor klippene og sånn, så går jeg mye med 8er og 10er, har jeg sikkert nevnt flere ganger, men når jeg leiter fisk, sånn som på en dag som det her, hvor det er lite liv av det, så går jeg opp et hakk, og så fisker jeg mye mer aktivt enn jeg pleier. I stedet for mye synketid og mindre fluer og alt det der, tar lengre tid å leite. Ups. Kroka kamera. Ålegras. Nå som jeg først har kroken, eller flua oppe, så kontrollerer jeg kroken, setter den på neieren. Den stopper, det betyr at den er fin. Glir den bare over, så er den ikke bra. Fortom, alt er i orden. Sånn. Skal jeg bare ikke huke fotografen her. Her er det en helt annen type bånd, ja. Ser du den er mye mer steinete. Der, ja. Oi, den er fin. Jeg er ikke fin. Jeg bare tullet litt med det. Det var fisk i hvert fall. Ops, det kommer til deg. De er sterke, de der små der. Skal vi ta den i håven? Da har vi litt mer kontroll på den. Det var ikke store fisken det der, men det her nå. Skal jeg bare ta ut kroken veldig fort. Jeg så den satt litt dypere, og da velger jeg å ta den i håven. Men bare et veldig fort. Det er en lille. Se på den der. Der. Da vil den gli bare ut igjen. Hæ? Ja. Fisk er fisk. Nei da, men den kom ut av ingenting. Og det som er nå da, når vi får sånne... Vent da, jeg skal bare ha på hoven her. Og får fisk som det der, da er det veldig ofte flere. Så hvis vi legger et kast med en gang, og så håper at det er en finere enn innimellom. Kan det være noe finere innimellom? Ja, kan være noe fine innimellom. Det er derfor vi alltid står og prøver litt. Hvis vi får noen små da, så prøver man litt. Men hvis man merker at det bare er de små, så pleier vi å gå relativt fort. Det står ikke ned på møen her og hoier oi, til bare de små. Nei, sannheten er jo det oi, skal vi se. Nei, sannheten er jo det at det er alltid gøy når det biter i ære. Men for min del så er det jo jakten på de litt finere ørretene. Det må jeg si. Det er det jeg har vært heldig og fått mye store ørretene på møen, og jeg er umulig å bli lei av. Det er så gøy når de store biter. Men det er jo gøy uansett når det biter. Det var kanskje litt større fisk her. Det er jo, må jo være ærlig å innrømme at du får mye større snitt, og det er enklere å få stor ørret her enn det er hjemme i vår bakgård. Selvfølgelig, vi har jo Nord-Norge og noen av fjordene på Vestlandet, så største ørreten min er jo på Vestlandet. Den var 93 centimeter. Den var borti, jeg tipper, rundt 8. Og det er jo ganske stor ørret. Men så er det noe med det å komme til Danmark, og du kan gå 2 dager, du kan gå 3 dager, sånn som vi har gjort nå, uten å få noe. 2 dager har vi gått nå, og fisket mange områder uten å være borti noe. Og så får du belønninga etter hvert. Og så er det sånn at på sånne øyer som det her, så flytter fisken seg da. Så du kan være mye fisk på en del av øya, og så er det noen strøfisker rundt resten. Det er alltid fisk rundt hele øya, det er det. Men det kan være områder som gjør at det samler seg mye mer. Det kan være varmere vann, det kan være strømmene som gjør det. Det kan jo være det farga vannet. For det hjelper ikke å ha de fineste båndene og fineste revet og alt det, hvis ikke det er noe særlig byttedyr, eller noe som ørreten får noe nytte av da. Det er alltid en grunn til at ørreten er der den er. Det er jo enten byttedyr, eller så er det en kaldere årstida, som dere vet.
Det er jo det der med brakkere vann og så videre. Nei, i går så det var jo nydelig vær her på Møn. 20 varmegrader ute, sola steika. Men den der forbanna østavinden gjorde at ikke vi gadd å fiske i går. Så vi heiv oss på hesteriggene, opplevde Møn, ute ved klippene og gjennom skogen på hest. Møn Island Senter. Kan legge opp en link her også, for de som skal ri når de kommer ned her. Jeg trodde aldri jeg skulle det, men jeg angrer ikke, og jeg er veldig glad for at samboeren min bak kamera tok meg med på det. For det var faktisk helt unikt å ri gjennom det landskapet som er her på Møn. Helt ut på klippeveggene, gjennom skogen. Horngjell. Oi, den var veldig stor. Da hadde trodd det skulle være noen her nå, men klokka er jo 5:10. Pleier å være tidlig på den her, men det blir bra. Det er bare å komme seg ned. Og så deilig ute, da. Fikk jeg litt trua også. Bare å komme seg ned, tenker jeg. Vi ser. Sånn. Ja, det er ikke lange biten å gå ned. Fin tur gjennom skogen her, og det går radig. Fasan. Ikke bare jeg som er tidlig på den. Ja. Er du også våken? Er det farga vann? Er det noe havrød? Nei, det er nydelig å gå her på morgenen, inne i de skogene. Mye liv. Dere hører jo alt fuglekvitter og helt fredelig. Åh, nå ser jeg vannet rett ned her. Det er ikke langt igjen. Nå kommer jeg til vannet her. Vindretningen er i hvert fall helt nydelig. Skal ikke gå helt ut på kanten til overheng, men se her da. Men nei, her er det bare å komme ned. Begynner å regne nå. Da bytter fortom. Det merket det var et lite sår på den som var her, og det tuller vi ikke med. Så da er det en 9 fot ferdigtapert fortom, hvor alt, jeg har en liten spiss foran, 50 cm, men alt ender ut i
0,26 da, til flua. Og nå skal jeg overraske dere med fluevalg. Det blir jo... Nei, det er washing bear. Det blir en vaskebjørn, ja. Jeg kan godt nevne det igjen, ja, og det er at det er en veldig, veldig effektiv flue her for meg. Så jeg bruker den mye. Nå har jeg satt på en 8. Det er ganske rolig i været her nå. Blitt mye klarere vann. Det er mer møkkete vann nedover, som vi kommer etterpå. Så om jeg begynner i hvert fall med den, så får vi se. Der har vi en perfekt lita knute. En liten knode. Sånn. Da skal vi straks i gang. Har kommet sånn ned på morgenen. Førstemann inni en sånn lita buks som det her. Hvis det er fisk innpå da, går det tett på land. Da pleier det å smelle, altså. Det har jo meldt en del regn. Det kommer nå. Det kommer mye regn. Etter alle de dagene nå med det fine været. Ikke vindmessig, for det har vært helt jævlig, men sol, vært varmt. Har jo hatt et par dager med litt gråvær om. Det har vært mildt og fint. Og mye sol, så naturen trenger regn. Så det er bare fint. Her har jeg kastet meg helt innenfra steinene før jeg vader meg ut ulike steiner. Og når jeg kommer meg utover, så kaster jeg litt langs kantene innimellom alt av steiner. Dekker jeg alltid det først, for det er helt utrolig hvor langt inn de går. Det kommer jo sånne dype huler innimellom. Jeg har en foran meg her. Det er en ørret eller to inne her nå på buffet. Nå ser jeg vaskebjørnen, da tar inn. Der. Var det stein, eller var det vak? Skal vi se. Skal vi legge et kast i den retningen? Må bare passe på kamera. Litt køddent kast, men det gikk. Kan ha vært en stein, men den har ikke... Jeg har ikke sett den etterpå. Oi, der var jeg inn. Oi, oi, oi. Å, den stakk seg, tror jeg. Da var det vak, ja. Pokker var vel den muligheten jeg fikk. Skal vi se, pass på kameraet nå da. Legger kastet over sånn. Nei, det er gøy når det begynner å vake. Da snakker vi. Bare legger flua i vaket, og så... Oi. Ops. Da hendte jo det som ikke skulle hende. Det skal være gode muligheter nå å få noe. Men etter de dagene som har vært nå, hvor det blir, eller alle jeg har møtt, de har leita fisk. Det har vært lite fisk. Det er liksom noen strøfisker her og der. Og da må man i hvert fall jobbe ekstra hardt for det. I tillegg til å være litt heldig. Men jeg håper jo virkelig, nå skal jo jeg hjem, men jeg håper jo virkelig at de som kommer etter nå får det gøy her, at det tar seg opp litt. At det blir mye liv, og at det er mye fisk i området, det er det. Men det er som jeg har nevnt, det er en øy. Fisken flytter seg. Og du har store samlinger av fisk på en del av øya, og så har du strøfisker, da. Du plukker noen her og der, men
typisk det at fisken flytter seg etter forhold og så videre. Det er mye som spiller inn, og det er mye som vi ikke vet til og med. Akkurat som det med fiske. Det er det som er så gøy. Ingen av oss blir noen gang utlært, og vi lærer noe nytt hele tida. En ting er helt sikkert. Det er at det her er livet. Det er så gøy. Blir dette ned da? Hvor lenge har du ligget ute, ja? Klart til å håve. Nei, når det er sånne forhold som det har vært på Møn nå, da, når det går rykter om veldig lite fisk, og det har jo vært veldig bra fiske før jeg kom ned, eller vi kom ned, så ble det tatt mye fisk, og så endret været seg, og da ble det dårlig. Og alle jeg har møtt har hatt veldig dårlig fiske. Det er noen som har leit av fiske både 2 og 3 dager. Vært overalt. Ikke fått noe. Nå er det jo sånn, vi har sett mange. Der var det svær fisk oppe ute i. Hva var det for noe? Der tror jeg så svær fisk ute i strømmen. Må bare stå og følge med litt. Nei, det var svær fugl. Jeg har jo sett veldig mye eksempler på det der med undervannskameraer, at man står og fisker. Fiskeren over vann, merker ingenting, tror det er helt dødt, og så er det mye fisk under. Så det vet man jo aldri. Så for alt jeg vet, så kan det hende det svømmer fine stimer her ute nå. Ikke så langt fra flua, men det vil ikke ta. Det er sånn som alltid er gøy å tenke over, vet du. Og der svømmer en 5-er, ikke sant? 7-eren der borte. Barnehagen der. Nei, et kast til nå. Det kastet der nå. Knytte, gikk. Og så skal jeg et kast den vei nå. Det er alltid sånn at du fisker med noen, og så biter det for den du er med. Så roper du ikke, og trenger du hjelp, eller hvor stor er fisken eller noe. Det du roper er, «Åssen får du tok den på?» Det er samme regler hver gang. Jeg tenkte bare å fortelle veldig fort hva jeg har brukt på den turen her. Det har ikke blitt så mye fisk, men hva jeg pleier å bruke på Møn til vanlig da, av fluevalg. Og det går veldig mye i, det er jo da selvfølgelig vaskebjørn. Jeg kan ta og sette den opp her nå, så kan dere se hvordan den ser ut. Her, det er jo en flue som, ja, jeg vil si at den fungerer enkelt og greit. Det er jo en elsk- eller hatflue for veldig mange. Men det er en flue som funker, enkelt og greit. Og det er jo en attraktorflue, den etterligner jo alt og ingenting. Det er ikke en imitasjonsflue, så den skal ligne på et spesielt byttedyr. Men det er en flue som du kan fiske på mange mulige måter. Og den har fanget veldig mye stor fisk for min del her på Møn. Og jeg vet at blant annet Ken, som har vært guide her i all sin tid, bruker vaskebjørn. Mine venner som har vært med på tur her, det går mye vaskebjørn. Eller små loppeimitasjoner. Jeg har jo blant annet en her. Setter den opp på fingeren her. Kan dere se? Der. Og det også er en flue som fungerer veldig bra. Jeg bruker jo selvfølgelig litt andre typer fluer også. Jeg har en magnetenvariant også, som jeg bruker litt. Den ser dere her.
fungerer knallbra det også. Nå er det jo sånn at det er masse fluer som funker her nede på Møn. Du har kobberbassen, og du har andre fluer som ikke er navngitt, og så videre. Folk får jo fisk, så du må jo fiske med fluer og ha litt trua på. Det er litt sånn der, ja, ulike meninger om ditten og datten. Fordi nede på Møn her, de som går og kaster med gjennomløpere, haspel, kaster langt ut, de fanger jo gjerne litt jagende ørret, store ørreter. Mens vi som går med flue, som tar de ørretene som går innimellom steiner og så videre, da merker man typisk den der lina bare strammer seg, rolig, og så løfter man. Der er den. Nei, og det er fordi de store går og plukker av masse byttedyr, og svømmer de bare og drar med seg, ikke sant? Og da får du den der... Det er litt sånn jeg sier hjemme også, at de store ørretene, de går jo ute på dypere vann, de er utenfor kastehold, og beiter på større byttedyr. Og når de først da kommer inn i buktene våre og inn på grunnere vann, så er det for å plukke smårekker, det er lopper, kuttlinger, helt ned i tanglus noen ganger er jo mindre enn neieren, ikke sant? Og av en eller annen grunn så skal de inn og ha de byttedyra. Så etter jeg la om den tankegangen hjemme, på nettopp det der, det er veldig mange år siden, da begynte jeg å fange flere og flere store fisker, og jeg er overbevist om at de tankegangene rundt det har en mening. Nå er det ikke noen regel uten unntak, så det er ikke sånn at du bare må bruke små fluer, for du får jo stor ørret på så store fluer også. Men jeg er overbevist om at her nede på Møn så får du mer fin fisk, og så på mindre fluer. Så nei da, det var litt om fluer. Skal ikke ha så mye om det. Det som vi må nå, det er ut og kaste litt. Og vi må prøve å fange noe mer ørret. For det har vært veldig dårlig på den turen her. Men turen har vært helt rå. Vi har opplevd utrolig mye. Og det er en ting som jeg likte veldig godt, som satte litt spor. Og det var noe jeg var med på i fjor. Det var hesteridning. Det er mange som ler der hjemme, men... Så da må vi fiske litt. Skal vi ta den? Bare få ut det her. Det er litt rart å si det, men alltid stå på, jobba og fiska, så får du belønning. Når jeg har liksom den der mage... Jeg merker det, at jeg tror vi tar en stor en før vi drar hjem den gangen her. Bare når.